Så vi skal begynne å se på volumet av ulike figurer. Og det første jeg tenkte vi skulle starte med, det er prisma. Og et prisme, det er, jeg skal prøve så godt jeg kan å tegne her. Så her har vi grunnflata i et firkantet prisme. Og den har riktig nok et areal. Det er vi sikkert på samme side om. Og så har den også en høyde. Vi trenger ikke å lage prikka linja, vi lager rette linja. Som går sånn. Så den har også en høyde. Som går noe sånn som det her. Der. Der og der. Så kan vi også trekke en strek ned her. Så det som har skjedd da, er at det arealet her, siden arealet av grunnflata er akkurat det samme som arealet av toppflata her, så har vi det som kalles et prisme. Og det som egentlig bare har skjedd da, er at vi har et areal på bunnen her, og så har vi bare stablet masse av det arealet oppå hverandre, slik at den også har fått en høyde. Så vi har, vi kan kalle det her for bredde, vi kan kalle det her for dybde, og så har vi en høyde. Og arealet av et prisme, sorry, jeg mener volumet, det er rett og slett bredde gange dybde gange høyde. Og det er det samme som å si at når vi har en bredde og en dybde ned her, så utgjør jo det arealet av grunnflata. Bredde gange dybde her, det vil da være arealet av den grunnflata her. Så vi kan kalle B gange D for G, for grunnflate, ganger med høyde. Så la oss gi denne noen verdier. Vi kan si at bredda er 3 meter. Ups, nå ble det svart. Bredda er 3 meter. Vi kan si at dybda er 4 meter. Nå har jeg kanskje tegnet som et kvadrat, men det trenger vi ikke nødvendigvis å være det. Så kan vi si at høyda er 7 meter. Så det vi får her da, det er jo en grunnflate på 3 meter gange 4 meter. Så vi har 3 meter gange 4 meter, det er da bredde gange dybde. Og så ganger vi det med høyda som er 7 meter. Og det her, nå har vi jo hoppet egentlig så har vi jo hoppet derfra og dit, for det her er jo bredde og grunnflate. Nei, sorry, bredde og dybde. Men det her blir jo til sammen grunnflata. Det her, når du ganger det sammen, blir jo 12 meter i andre, altså 3 gange 4 er 12. Meter gange meter er kvadratmeter. Og så ganger vi det med 7 meter igjen. Og det her er jo det samme som grunnflate gange høyde. Så 12 gange 7, hvis jeg husker riktig, skal være 84. Og meter i andre gange meter, det er meter i tredje. Så volumet av hele det prisme her er dermed 84 kubikkmeter. Og så, bare for å leke oss litt med det tallet, så kan vi jo gange det med 1000, så har vi det oppgitt i kubikkdesimeter. Det er for 84.000 kubikkdesimeter, som da er det samme som 84.000 liter. En annen måte å skrive det på er jo 84 kiloliter, men det er ikke så veldig ofte brukt, så jeg tror egentlig vi skal unngå å bruke det, men det er ikke feil, det er bare ikke helt konvensjonelt å oppgi ting i kiloliter. Men vi kan jo ta et eksempel på et trekantet prisme. La oss si vi har toppflata her, som er en trekant. Og så har den også en høyde. Vi trekker denne her. Jeg tegner da i stiplet linje, fordi vi egentlig ikke skal skje. Det blir jo da også den her. Sånn. Så da vet vi jo at grunnflata har et areal, og toppflata har også et areal, og de to arealene er akkurat det samme. Og nå vet vi at arealet av en trekant er jo en halv gange grunnlinje gange høyde. Så vi kan jo kalle det her for grunnlinja, og si at den er 2 centimeter. Vi kan si at nå snakker vi faktisk om høyda i selve trekanten her, som blir den avstanden her.
Så det blir ikke det samme som høyda av hele prisme. Vi kan kalle det for store H. Men lille H er da høyda i selve trekanten. Vi kan si at den er 3 meter. Ikke 3 meter, 3 centimeter. Og så kan vi si at høyda til hele prisme er, vi kan si at den er 2,5 meter. Da kan vi ikke akkurat si at denne er tegnet etter de forholdene, for da skal jo denne være over 100 ganger så lang som grunnflata her, eller så er det den grunnlinja her. Det er jo ikke akkurat tegnet som, men det at vi har en figur å gå etter gjør uansett alt veldig mye lettere. Så når vi skal finne volumet av et prisme, så er jo det grunnflata gange høyda, og nå bruker vi stor H, for da er det snakk om høyda av hele prisme. Og grunnflata, det er jo da arealet av trekanten. Det blir da AT gange H. Og AT, det er jo det samme som en halv gange grunnlinja til trekanten, som er 2 cm gange høyda av selve trekanten her. Det er da det her det er snakk om. Den har vi satt til 3 cm. Og så skal vi gange det med høyda av hele prisme, som er 2,5 meter. Så nå, siden vi har med flere forskjellige verdier å gjøre, så kan vi gjøre om alt til det samme. Og det enkleste, som regel, bare å finne hva du har mest av. Her har vi mest av centimeter, så da er det kjappest å bare gjøre om denne også til centimeter. Så det kan vi gjøre. Da har vi en halv gange 2 centimeter gange 3 centimeter gange, og for å gjøre om meter til centimeter, så vet vi at 1 meter er 100 centimeter, så da trenger vi bare å gange meterverdien med 100 for å få det oppgitt i centimeter. Det er akkurat det samme som er gjort her. Så 2,5 gange 100, det blir 250. Så kan vi begynne å regne sammen det her. Så her har vi en halv gange 2 gange 3, skal vi se, 2 gange 3, det er 6. En halv gange 6 er 3. Så bare ved å gange sammen de her tre tingene, så har vi en halv gange 2 gange 3, som bare blir 3. Så har vi centimeter gange centimeter, som blir kvadratcentimeter. Så ganger vi det med 250 centimeter igjen. Og 3 gange 250, det er 750. Og centimeter i andre gange centimeter, det er centimeter i tredje. Og på den måten så ser vi at når vi ganger sammen tre lengdeverdier, så får vi et volum. Og det er sånne ting som kan være ganske greit å ha med seg, fordi det å følge enhetene på den måten, det er veldig sentralt hvis du skal ta et fysikkurs, så er det å kunne følge enhetene her en enorm fordel. Så jeg vil absolutt anbefale å regne med de her enhetene, i stedet for å bare si at ok, vi har 2 ganger 3 ganger 250, som er 750, og så vet du at volum er oppgitt i en eller annen lengdeverdi oppgitt, opphøyd i tredje. Det er mye bedre å ha det med i utregninga, og ha det som en vane. Det er i hvert fall mitt tips. Så, dersom du ønsker en liten utfordring, så kan du jo prøve å gjøre om denne verdien til for eksempel liter, eller centiliter, eller milliliter, hvis du har lyst på den lille utfordringa der. Og jeg vil absolutt anbefale deg å prøve på det, fordi det å kunne løse oppgaver på egen hånd er selvfølgelig den selvstendigheten du har lyst til å ha med deg på eksamen.